Oi. Se det, du. Ja, det kunne vært meg for 30 år siden. Det kunne vært, ja. Jeg har sånn uniform i skapet. Åja. I over 100 år har vi hatt hjerte for fellesskapet. Det handler om de grunnleggende ting. Hvilke verdier et samfunn skal bygge på. Omtanke, samhold, solidaritet. Vi representerer de som bygger, vedlikeholder, rengjør, gir omsorg og trygger landet. Vi organiserer så mange stolte fagtradisjoner, og så mange mennesker som brenner for yrket sitt. Og da vi i dag kjemper for å ta tilbake tjenester i kommunal regi, eller prøver å forhindre outsourcing, så er det fordi vi bygger videre på en stolt tradisjon om å alltid ta arbeideren seriøst og bygge et solidarisk samfunn. For alle. Det er ganske nøyaktig 100 år siden Norsk Kommunearbeiderforbund ble stiftet. Lørdag den 14. februar 1920 møttes 29 kommunearbeidere i Folkets Hus i Oslo for å stifte Norsk Kommunearbeiderforbund. Stiftelsen i 1920 var bare starten når det gjaldt faglig konsolidering. Det var først i 1925, etter at funksjonærene og deretter brandfolkene kom med, at forbundet, nå kjent som Norsk Kommuneforbund, ble en organisasjon for de kommunalt ansatte. I 1922 vinner en ny og ung retning gjennomslag på landsmøtet. Einar Gerhardsen, Torbjørn Henriksen og Eugen Johannessen setter presidensen for et mer radikalt forbund. Kommanderende admiral melder. I natt har tyske krigsskip forsert Oslofjord festning under kamp med festningens batterier. I april 1940 ble vilkårene for forbundets virksomhet brått endret. Med de tyske troppene fulgte en 5 år lang unntakstilstand. Mye som etterpå fremstår som klart og enkelt, var da uklart og tvetydig. I etterkrigstiden tok vi, sammen med resten av arbeiderbevegelsen, regien i overgangen til velferdssamfunnet i Norge. For oss er en god skole, studiefinansiering, helsevesen for alle, en god boligpolitikk og arbeidspolitikk nettopp en forutsetning for enkeltmenneskers mulighet til å utvikle og utnytte sine evner. Derfor var vi i 1947 en av de sterkeste forkjemperne for stiftelsen av Statens Lånekasse for utdanning. Alle barn skulle ha lik rett til utdanning. Og etter dette går det kjapt fremover. Vi kjempet hardt, og full alderstrygd uten behovsprøving kom i 1957, og uføretrygd 3 år etter. Og det er en stor seier for oss i 1964, i det statens lønnsregulativ også blir innført i kommunene. Og med folketrygden, som ble vedtatt i 1965, fikk velferdsordningene et nytt løft. Trygder og pensjoner skulle avspeile lønnsnivået som yrkesaktiv. I 1966 blir Arne Born valgt til leder. Han gikk inn for en modernisering av forbundet. Blant annet sto han i spissen for å gjøre forbundet til noe mer enn bare et apparat for tarifforhandlinger. I 1970 tok han initiativ til handlingsprogrammet som knesatte det brede samfunnsengasjementet, som alltid siden den tid har vært et kjennetegn ved fagforbundet. Og i 1970 skjer det noe fantastisk. Dette året var kvinneandelen for første gang 51% av medlemsmassen. Men organisasjonsgraden i tradisjonelle kvinneyrker var fremdeles lavere enn i tradisjonelt mannsdominerte yrker. I 1974 passerte vi 100 000 medlemmer. Og det er i dette tiåret kommuneforbundet begynner å ta skikkelig plass i den offentlige debatten. Vi setter barnehagespørsmålet, deltidsproblematikken og arbeidstidsordninger for småbarnsforeldre på dagsordenen og får gjennomslag. I denne perioden kjemper vi også aktivt for en oppvurdering av tradisjonelle kvinneyrker, blant annet gjennom mer opplæring og fagarbeiderstatus. Og vi begynner å diskutere et krav om 6-timersdag. I 1982 blir kampen for 6-timersdagen vedtatt, og Liv Nilsson blir valgt som den første kvinnelige lederen av kommuneforbund. Liv Nilsson ga lavtlønnede kvinner et ansikt og satte seg i respekt i en mannsdominert fag- og arbeiderbevegelse. I 1987 dør Einar Gerhardsen. Han var til stede på samtlige årsmøter for Norsk Kommuneforbund, og hans bortgang blir markert med sort sørgebånd over hele Fridtjof Nansens plass 2, med teksten «Takk, Einar». Dette fordi han tok Norsk Kommuneforbunds krav på alvor gjennom hele sin regjeringsperiode. I 1990 når vi endelig 200 000 medlemmer.
Dette fordi vi drev med stor alliansebygging som gav oss større tyngde i Distrikts-Norge. I dette tiåret evner vi også å løfte blikket og se utover våre egne grenser og bidrar sterkt i fagbevegelsen internasjonalt. I 1995 var vi det første forbundet som skaffet seg en omfattende samarbeidsavtale med Naturvernforbundet. Den gang vakte det oppsikt. Vi har lenge ment at miljøkampen er viktig, og fremover blir den enda viktigere. LOs største forbund, Norsk Kommuneforbund og Norsk Helse- og Sosialforbund i YS, vurderer å gå sammen. Den 17. juni 2003 slår Norsk Kommuneforbund og Norsk Helse- og Sosialforbund seg sammen og etablerer det nye fagforbundet. Fagforbundet. I 2019 får endelig deltidsarbeiderne på norske sykehus pensjon fra første krone. Og nå, i 2020, er vi snart 400 000 medlemmer. Det er de samme sakene vi brenner for i dag, og de samme kreftene vi kjemper mot, som i 1920. Så, la oss huske på at det vi gjør er en del av noe større. Et av de største frihetsprosjektene i historien. Byggingen av velferdsstaten. Vi har en stolt historie som bygger på disse verdiene. Omtanke, samhold, solidaritet. Om å skape et samfunn som inkluderer alle. Men seirene er ikke vunnet for godt. Rettighetene er ikke sikret for alltid. Vi skal være stolte av hva vi har fått til siden 1920. Stolte, men ikke fornøyde. Derfor markerer vi i dag en ny begynnelse. Fordi vi enda ikke har virkeliggjort vår drøm om et rettferdig samfunn. Og med deg på laget vil vi fortsatt ha hjerte for fellesskapet. De seirene vi skal vinne i fremtiden, for likelønn, retten til heltid og en mer rettferdig fordeling av godene og byrdene i samfunnet, vil også kreve at det kjempes. Og i Fagforbundet er vi sterkere sammen.